Hjertelig velkommen er du til Direkte med Ronald, og med meg her I dag så har jeg en, ikke en ny gjest, men en som har vært med før. Hjertelig velkommen er du, Jan. Takk, takk. Jeg ønsker deg å ta deg pent I handen her. Ja, det bra. Du har med deg gitaren her I dag. Ja. Så da blir det litt grann sang og musikk her også. Jeg tror med for sikkerhets skyld, I tilfelle. Tilfelle, ja. Ja, men det bra. Men vi vil si til deg som ser på oss her I dag at... Ja, ha ører og øyne åpne, vet du, og hør hva vi sier og sier, og ha på hjertet, for det aktuelt som aldri før. Og ikke minst I den tiden som vi lever I, så tror jeg det veldig, veldig aktuelt som vi skal dele her I dag, Jarl og jeg. Men Jarl, ja. Jeg tror vi begynner med en sang, ja, altså. Kan vi ikke det? Du har jo gitar med det her, og du har rigget deg til, så da vi gjør prøver. Vi det. Vi får prøve. Og I mellomtiden så... kan du som ser og hører på oss her du kan jo både ringe inn og du kan ta kontakt med oss om du ønsker det med senere anledning da, og sånn, det gjør vi og Jarl har jo også både CD'er og diverse ting som han har på lager så bare ring inn til oss så kan vi formidle kontakt vet du. Det må du gjøre vær så god Jarl Hva det vel som gjør at hjertet brenner? Av takk og pris og himmelsalighet. Hva det vel som gjør at hva en hender? Til glede for meg blir, si om du vil. Han elsker meg, se det hemmeligheten. Det ene svar som jeg kan gi til deg. Det skal å bli min sang I evigheten. Han elsker, ja, han elsker, elsker meg. Hva det vel som gjør at frem jeg iler? Skjønt mennesker og djevler reiser seg og midt I striden sjelen stille hviler mens glad jeg går på korsets trange veien ja, han elsker meg Se, det hemmeligheten. Det ene svar som jeg kan gi til deg. Det skal å bli min sang I evigheten. Han elsker, ja, han elsker, elsker. Elsker meg Og så lenge jeg kan onde her På jorden Så lenge som min tunge rører seg Min pris til ham skal lyde Over jorden For han har bevist hvor høyt han elsker meg. Han elsker meg, se det hemmeligheten. Det ene svar som jeg kan gi til deg. Det skal å bli min sang I evigheten. Han elsker, ja, han elsker, elsker meg. Og han elsker, ja, han elsker, elsker deg.
Amen. Amen. Herlig. Det var en av de første sangene jeg lærte ja. Etter at jeg ble frelst. Ja. Ja, i dag så har jeg snudd litt på flisa. Ja. Jeg ba deg om også finne et ord ja, til start her, og det vet jeg du har. Og det er mye ja. Som følger i det, og det er jo egentlig alvorlige ord. Ja, det er litt alvorlig, men det, jo, det skal jo være oppløftende da, ja. Ikke sant? Ja. Så det er mye som er, kan være litt alvorlig, men allikevel så kjenner du at du blir løftet opp. Ja. Og det er jo det som er meningen med Guds ord også. Amen. Du skal jo bli løftet opp. Det er ikke, Guds ord er ikke til for at det skal trykke oss ned. Nei. Men det skal egentlig oppmuntre oss. Amen. Men ja. Det er alltid sånn forstadie, kan du si, på en ja, måte. Ja. Ja, for vi er jo på en måte inne i, eller hva kaller det, en oppløsningstid ja. I dag, ja. På mange måter. Ja, absolutt. Og derfor, så, liksom, når du nevnte det ordet her sånn, så kjente jeg det at det bare poppet inn i mitt hjerte, ja. Innom, ja. At det her er rett ord til rett tid. Ja. Altså, i den oppløsningstiden, kan du si, det er kanskje, i mange tilfeller, så er ikke Gud til stede, så skal man liksom gjøre sitt egne greie for ja. Å få liksom ting og tank til å skje. Ja, nettopp. Og det her, det tar jo veldig mye av brodden for de tingene der. Ja, du kan si, dette er jo noen ord som jeg har fått personlig da. Ja. Mens, og det har vært til hjelp for meg, ja, ja. Selvfølgelig. Ja. Og da tror jeg at når jeg deler dette, jeg kjente jeg skulle ta dette med meg da, når jeg ja, kom. Ja. At jeg tror det kan være til hjelp for andre mennesker. Når det har hjulpet meg, så vet jeg at andre også kan få kjenne noe av det Gud vil. Amen. Så derfor er jeg litt frimodig på det, altså. Ja, du må lese det. Du vil at jeg skal lese. Ja, det er klart det. Til mange, jeg vil bare si det, at det er mange som sier at det er helt utrolig, sier de. Det er helt utrolig. Ja. Men altså, det var jo tusenvis av mennesker som opplevde Jesus. Ja. Og som kan bevitne og vitne om at Jesus lever. Amen. Og det er da i dag også, selv på den tiden. Ja. Hadde det vært en gjeng med løgnere, så hadde det vært avslørt. Du ja. Kan være sikker, for løgner blir alltid avslørt. Amen. Ikke sant? Ja. Så de var, og det er mange som sier, det der du sier om Jesus. Ja. For jeg opplevde, jeg var litt heldig på en måte. Ja. Jeg opplevde vekkelse på arbeidsplassen min. Jeg var veldig frimodig og stod på. Og så sa mange det at det er helt utrolig. Mm. Og det er det mange da også som gjør. Ja. Og vel, ok, det er helt utrolig. Mm. Men saken er den at troen, det er en gave. Amen. En gave. Mm. Det er du enig med meg. Ja, ja, Bibelen sier det at troen ingen er en gave. Ikke sant? Ja. Men det er jo opp til meg og deg, og til du som lytter og hører og ser på programmet, det er opp til deg å ta imot gaven. Det er gratis. Det er to ting som er stort med Jesus. Ja. For det første så er det gratis, og for det andre så er det nåde. Ja. Og troen er en gave som du må ta imot. Ja, så må du bare begynne å bekjenne. Amen. Jesus lever. Halleluja! Det er bra. Jeremias 15. Lære meg fra Jeremias 15, ja. Nå har jo du advart meg her innstendig. Så jeg må bare... Men der står det i Jesu navn. Jeg fant dine ord, og jeg åt dem, og de var til glede for meg. Når jeg leste det, så førte det meg tilbake til da jeg var nyfrelst. Amen. I begynnelsen der sånn, jeg fant ditt ord, og jeg åt det. Ja. Det var det eneste som betydde noe for meg. Ja. Det var Guds ord. Mm. Og hva jeg kunne trekke ut av Guds ord. Mm. Når vi reiste rundt på møtene med Erling Åtegen og Edith og disse her, så var det om å lytte og få med seg så mye som mulig av Guds ord. Amen. Ikke sant? Og kjenne den ånden og den kraften som lå i budskapet. Og det fikk vi oppleve. Og det var en fryd for mitt hjerte at ditt navn er nevnt over meg. Det var en ære for meg å kunne si at jeg var blitt frelst, at jeg var blitt en kristen. Det var en ære for meg å være sammen med andre kristne. Og det var ikke en vond tanke i noen. Når vi var på møter og sånn, så bar vi for hverandre at
når en var fram på plattform, eller hvor du enn måtte være, så var det sånn at, kjære Gud, bruk han Amen. Mer enn meg. Amen. Bruk hun mer enn meg. Amen. Altså, vi løftet hverandre opp i bønn, ja. Og det var om å gjøre at Gud skulle salve den som til enhver tid stilte seg fram. Amen. Ikke sant? Ja. Og noe av det har vi heldigvis fått lov å bevare. Ja. Ja. Men vi trenger mye mer av det rundt forbi. Og så sier han det, Herre, allhers Gud, aldri satt jeg og mot meg i lag med lystige menn. En som satt jeg, grepet av din hånd. Skjønner du? Ja. Og jeg setter meg selv tilbake i tid på jobben. Vi var jo 500-600-700 mennesker på arbeidsplassen min. Ja. Og jeg søkte ensomheten i bønn. I stedet for å gå i spisesalen, så søkte ensomheten på noen verktøykasser nede i hallen. Men det var ikke lenge jeg var ensom der, for plutselig så kom den ene kristne broderen etter den andre og ville være med og be til Gud. Ja. Så det ble jo en stor gjeng. Ja. Men det var aldri sånn at den ville liksom være sammen med andre og høre på vaseprat og tull og tøys. Nei. Det er ikke tid for det, Ronald. Nei. Det er ikke tid for det. Nei. Nei. For Jesus kommer snart igjen. Og skal vi oppleve Guds kraft i våre liv, så må det være hellighet over oss, tror jeg personlig. Jeg føler jeg har opplevd det selv at når vi hadde en periode som vi, dessverre ikke så mye da, men vi hadde en periode hvor vi var veldig mye i bønnefaste. Ja. Dette var du med på, du opplevde det selv også. Den perioden hvor det var mye bønnefaste, da opplevde vi mest. Ja. Sinnet var renset, folk ble forvandlet, Guds kraft var der når vi ba for folk, og de opplevde det var som elektrisk sjokk i mange. Ja. Amen. Og Gud er den samme i dag. Akkurat. Og så sier han det, en som satt jeg der grepet av din hånd, og du fylte meg med harme. Hvorfor er min lidelse uten ende og mitt sår ulegelig? For, det, for den perioden dessverre, jeg sier det, Gud gi meg nåde, den perioden kommer ofte at du mister blikket litt på Jesus, og så begynner du å se på andre mennesker. Det er dødssynd. Ja. Altså, du mister fotfeste fullstendig hvis du begynner å se på andre mennesker i stedet for å se på Jesus. Og så kommer det noe sånn slags kritikk, eller ren kritikk. Den er ikke sånn, den er ikke sånn. Og så slutter vi å hedre hverandre for det Jesus har gjort og gjør i våre liv. For det vi begynner å se på omstendigheter, mennesker, og så videre, og så videre. Du har sikkert aldri vært borte i det, men jeg har dessverre opplevd det sånn. Og jeg tror en del kristne har opplevd det sånn, at den har det så godt med Gud, den trives som fisken i vannet, og det er så, halleluja, det jeg sier. Men så plutselig begynner blikket å flakke og bevege seg andre steder. Og så mister du, det er som å gå ut på vannet, så plutselig mister du fotfestet. Har du vært med på det? Ja, jeg mener. Ja. Og så sier han, hvorfor er min lidelse uten ende og mitt sår ulegelig? Det vil ikke gro. Du er blitt som en sviktende bekk for meg, som vann som en ikke kan stole på, sier Jeremias til Gud. Og sånn var det i mitt liv. Sånn var det i mitt liv. Sånn var det har det vært i period. Nå har jeg vært frelst, vet du, i 41 år. Og det må jeg bare si, det har ikke bare vært sånn. Det kan godt være det var sånn for deg, men sånn har det ikke vært for meg. Det har vært noen vanvittige bølgedaler og prøvelser. Ja. Likevel at kona mi sier til meg, du er en suttre kopp, sier hun. Jeg ser sånne prøvelser, men de er jo ikke der, ikke sant? Det er jo ikke noe, det er jo bare noe av oss. Men vi føler ofte at det har gått sånn, så er det en fjelltopp som reiser seg, og den er så stor. Mm. Det er ikke grenser for oss, storene. Men Guds ord sier, si til dette fjellet, Amen. Rykk deg opp og kast deg i havet. Amen. Og det fungerer. Det har vi opplevd, det har jeg opplevd. Ja. Så kona sier det, du er en suttrekopp. Men poenget er at det er Gud som må gi nåde. Det kan ikke nytte om kona sier du er suttrete.
Gud må gi nåde, for du som er oppe i det, så kan det være alvorlig nok. Det kan være et stort problem. Men Gud sier, tal til dette fjell, kast deg i havet, bort vekk i Jesu navn. Amen. Halleluja! Amen. Og så sier han der, og så skjøller du på Gud. Ja. Det har sikkert aldri du opplevd, at du har liksom lagt skjøller på Gud. Men det har jeg. Ja. Gud, og for blir det sånn? Og for er det ikke sånn heller? For Gud skal jo heller legge det til rette sånn som jeg vil. Ja. Ikke sant? Ikke sånn som han vil. Skje min vilje, Herre. Ja. Men sånn fungerer ikke Gud. Og så kom Herren med svar, Ronald. Så kom han med svar. Hva hører da? Ja, hør. Dersom du vender om. Det er ikke godt å høre på. Dersom du vender om, Jarl. Vil jeg la deg komme tilbake og stå for mitt åsyn? Er det du taler edelt og godt og ikke verdiløst? Fikk du med deg det? Ikke verdiløst. Så skal du være som min munn. Da skal folk vende seg til deg. Men du skal ikke vende deg til dem. Mot dette folk gjør jeg deg til en festningsmur av bronse. De skal stride imot deg, men ikke vinne. Mm. Det er viktig det. Mm. Du skjønner det at jeg har opplevd... Jeg må bare si det. Vi hadde bønnemøte på jobben. Er du med meg, Ronald? Ja, jeg henger Eller med. Eller tenker du på ditt eget nå? Nei, jeg henger med. Jeg henger med meg, for dette er viktig det jeg skal si nå. Jeg henger veldig med. Så var vi på bønnemøte. Jeg bare leser skriften. Ja, på jobben. Hør på meg. Ja. Og etter jobben så måtte vi gå ifra bønnemøte. Der bønnemøte var i en gammel bygning der, og så bort til hovedbygget der som du stempler ut. Der gikk vi med disse her beggene våre, så ransler og hva det var for noe med mat i. Og så gikk der en liten tass, en frelst broder fra bedehuset. Ja. Gikk han på siden med. Og vår broskive på Mekken, det er i dere, broskive, det vet du det. Ja, jeg vet det. Og så kikker han opp på meg, og så sier han det. Du, Jarøl. Han kom fra Høvåg. Ja. Jarøl, du er mest som blitt så ydmyk i det siste. Og så har det. Ja, ikke det veldig godt? Det har jeg vært i mange år. Det ble litt godt, for han var oppriktig, han mente det også. Og han hadde opplevd at Gud hadde forvandlet livet mitt, ikke sant? Han kjente den gamle Jarl, og nå var han blitt kjent med den nye. Så han hadde opplevd forandringer der. Og det er det Gud snakker om her også. Dette med å bli bevart i kjærlighet og ydmykhet. Kjempe. Jarl, før vi fortsetter... Vi må ha en sang til. Ja vel. Ja vel. Du har jo tatt på gitaren, du skal jo synge. Ja vel. Ja vel. Jeg gjør som du sier. Men det som er, tenkte på noe av kjerna i det du sa, Jarl, at jeg fant dine ord, jeg åt dem, ikke sant? Ja. Jeg tenker på hvor viktig det er nettopp relatert til vår tid i dag. Ja. Hvor ofte Guds ord kanskje flyter en del. Men nå må vi ta sangen først. Ja, ok. Så tar vi den biten etterpå. Ja, riktig. Ja, du må bare stoppe meg hvis jeg prater hold i høy på deg. Ja, men det har du allerede gjort. Men det går greit. Det går greit. Takk for det. Nei, det er kjempebra, kjempebra. Iblant er du nede i dalen. Du kjenner deg ensom forlatt. I ditt hjerte du bærer på byrder, men kong Jesus være villig din skatt. Du husker da du gikk ifra ham, og synden som førte deg bort. Hør min venn, han på ny når deg kaller. Kom, bli med oss gjennom himmelens port. Jesus tar bort alle tårer.
Din smerte og angst forbi. Dine tanker om det som deg sårer, under blodet alltid vil forbli. Hør min venn, han på ny når deg kaller. Kom, bli med oss igjennom himmelens port. Herlig. Amen. Herlig. Amen. Ja, du altså på direkte med Ronald her, og med meg her i studio så har jeg Jarl Gabrielsen, som både spiller og preker og synger, og det jo herlig, Jarl. Og kjenne at Gud, han god. Ja, Gud god. Det jo bare det. Ja. Det jo bare det vi har å si. Ja. Og jeg tenkte på, bare liksom som jeg sa i innledning her, at når du nevnte for meg hva du ville snakke om, og dette med at det å finne Guds ord, og jeg åt dem, så ja. Jeg vet ikke hva du møter i dag av mennesker, kan du si, som rett og slett litt for, ja, litt for likegyldig, det ordet. Ja, jeg vet ikke. Det er så mye bra også. At, veldig mye bra. Ja, og så, det, så blir du, det blir liksom nesten litt synd på en måte å liksom henge seg opp ja. I det som negativt. Just det. Du blir liksom, da blir du nesten stemplet som ja. Negativ. Men det er klart, hør, hjertet mitt brenner. For når jeg ble frelst, Ronald, ja. Dette vet du, jeg ja. Var en no, vanlig arbeider. Ja. Jeg har aldri ligget under for hverken alkohol eller stoff nei. Eller noe som helst. Nei. Eller ikke har vært glad i å drikke, ingenting. Så jeg har vært en sånn helt vanlig sånn, ja. Ja, nesten for å kalle det en søndagsskolegutt, ja. Egentlig. Ja. Og var gift og hadde tre barn, ja. Og plutselig så fikk jeg et møte med Jesus. Mm. Og det er det hjertet mitt brenner for. Det er disse vanlige menneskene som går omkring, de går på jobb om morgenen, kommer hjem om kvelden, de tar seg av kona og barnene på fritida, og så har de egentlig et litt tomt liv. Mm. For det var det jeg følte. Det var litt tomt livet mitt, på en måte. Mm. Og disse menneskene ønsker jeg nå, det er pri nummer en. Ja. Nummer to, det er det at det er en masse mennesker som opplevde Jesus for 15, 20, 25, 30 år siden, ja. Men som ikke vi ser i forsamlingene rundt oss lenger. De er borte vekk, og da må man spørre seg selv, hvorfor? Mm. Ja. Hvorfor? Mm. Det hjelper ikke å vinne 10 nye hvis det er 30 av de som forsvinner ut bak døra. Ja. Skjønner du? Så Gud må gi oss virkelig både nød og ikke minst kjærlighet for disse som er falt ved veien. Mm. Ikke sant? Ja. Noe av det verste jeg hører, det de sier, ja, han er frafallen. Frafallen? Jeg heler ikke det ordet der, altså. Jeg orker ikke det ordet. Jeg synes det er et vemmelig stygt ord. Men jeg vil si at dessverre, han er kommet på avstand. Ja. Han er kommet på avstand fra Jesus. Ja. Og det er min plikt ja. Å prøve å hjelpe vedkommende ja. Og føre vedkommende tilbake. Hva må jeg gjøre, Gud? Hva må jeg gjøre ja. For å kunne hjelpe dette mennesket tilbake til Jesus? Amen. Amen. Er du med meg på ja, den? Ja. Ja. Det er klart det. Så det var det jeg opplevde her når jeg leste Jeremias, når det ja. Ordet kom det. Omvend deg, Jarl. Ja. Omvend deg. Så skal jeg gjøre alle ting nye. Skjønner du? Ja. Ny nåde, ny kraft, større kraft, bedre kraft. For Gud, han er større i dag for meg enn han var den dagen jeg tog imot Jesus. Ja. Ja, ja da, ja. Sånn er det for deg også. Ja, ja. Men nå er du så genert, du. Ja, jeg er det, vet du. Men, nei da, men det er klart at en kjenner jo det at det som holder den oppe, jeg tenker på det at når vi begynner med dette med å spise Guds ord, for eksempel, det var jo noe man gjorde fra dag 1. Ja. Det var å fylle seg opp. Ja. Ikke sant? Første kvelden så leste jeg gjennom hele Nytestamentet. Neste kveld så leste jeg det en gang til. Ja. Og tre kvelden så leste jeg det gjennom en gang til. Og i løpet av uka så hadde jeg lest gjennom hele Bibelen. Ja, just det. Og så fortsetter jeg med det i flere år. Ja, ja, ja. Og så det er klart det at man kjente jo bare det at til mer jeg fôret meg med ordet, til mer ble denne søppelkoppen her oppe, den ble tom. Ja.
Og det klart at det da kjenner man at ordet levende, det virkekraftig. Og det det som jeg sier noen ganger, at om de tar denne boka her fram og brenner den, så gjør ikke det noen ting, for jeg full av Guds ord. Ja. Ikke sant? Ja. Ja. Og da kjenner man det at nå vi tross alt inne i en veldig ny tid, spesiell tid. Ja. Vi ser, jeg tror vi står rett før Jesus kommer igjen. Samtidig så ser man at det skjer et frafall. Ja. Samtidig så ser man, det blir en erstatningsteologi, kan du si, der man skal erstatte en masse ting. Det ikke bare når det gjelder jødene og alt det her. Men det blir en erstatningsteologi også når ikke man greier å samle folk med å forkynne Guds ord og synge og preke som man alltid har gjort. Ja. Så skal man lage noe til for å få det til. Ja. Og det man får til da, det blir uten den hellige ånd, uten Guds ord, uten bønn, uten innvielse, uten bønn og faste. Ja. Og det det som jeg ikke tror... uten kraft. Uten kraft. For det det, ikke sant? Altså, hvis du ser på... jeg leste her, for du hadde et annet skriftsted også. Ja. Apostelsgjerningen 3. Ja. Der Peter og Johannes kommer gående foran tempelporten. Ja. Ikke sant? Og treffer denne blinde tiggeren. Da liksom, da så jeg foran meg en mann. Han hadde, jeg tror ikke han hadde sandaler engang. Jeg tror han var barfota. Jeg tror ikke han hadde råd til noen ting. Ja. Han var lut fattig. Ja. Og satt der og tagg. Og så sier de, se på meg, sier de, og så, ja vel, sølv og gull har vi ikke, men det de egentlig sier, jeg har noe. Ja. Jeg har noe som du trenger. Ja. Jeg har noe, noe her inne, noe som jeg har tatt imot, som jeg har opplevd, som jeg ønsker å gi og formidle videre Amen. Til deg. Amen, ja. Og det den siden jeg tror at vi må få lov til å være frimodige på mer enn noen gang Absolutt. I dag. For det er en del ting som blir utvasket, det er en del ting som man ikke gidder å høre på liksom lenger. For jeg har jo selv opplevd det at, nei, hvor religiøs du har blitt, Ronald. Hvor religiøs er jeg blitt? Fordi jeg står på Guds ord. Fordi jeg tror på Guds ord. Fordi jeg ønsker ikke å være med i det og det laget, liksom. Men jeg ønsker å være med og ha sannhetens ord blivende i meg. Jeg ønsker å oppleve Guds kraft og Guds herlighet. Jeg ønsker å ta Gud på ordet. Amen. Og kjenner det at det er det som du leser fra Jeremias 15, at jeg spiser Guds ord, og så får verden si hva de vil, de religiøse får si hva de vil, de kristne får si hva de vil, og de får gjerne sjalte oss ut også. Gjør meg ingen verdens ting. Ja. For jeg kjenner det at jeg har fått tak i det viktigste. Ja. Det som løste mine lenker og bånd, det kan løse lenker og bånd av deg i dag også, som jeg sier til folk som er ute når jeg har møter. Ja. Og det kan, og ikke bare kan, men Gud vil løse den bundne. Amen. Han vil sette plagelig frihet. Ja. Og så tok han ham med hånden, står det, og så reiste han opp, og straks kom det kraft og styrke i hans hender. Og han sprang rundt omkring i tempelet og lovet og priste Gud. Halleluja. Ikke sant? Ja. Og så kom surpumpene fram. Ja, de er det. Så kom surpumpene, vet du, fariserene og de skriftlærte. Ja. Og så, de var helt vilde. Ikke sant? Ja. De ville gjerne ha det religiøse, og det stille og det rolige, og sånn og sånn og sånn. Det, Men når Guds kraft begynte å åpenbare seg, da skal jeg si de begynte å reise bust. Ja. Og det det som du sier, ja, du peker tilbake 20-30 år, ikke sant? Men nå er tiden inne, for vi må... jeg tror ikke det for ingenting, at Gud viser deg også, at hva du en gang var med på, sånn gjør det med meg jeg. Og så sier han det, vil du ikke oppleve det samme i dag? Vil du ikke gå inn i det samme i dag på nytt igjen? Ja, altså, men altså, jeg peker på noe som var en gang. Ja, men det var en realitet. Ja, ikke sant? For dette, eventyrene, de begynner sånn, det var en gang. Ja. Men det er ikke det jeg mener når jeg sier 30 år siden. Så var det, altså, jeg har opplevd, jeg har jo sagt at det har gått litt i bølger. Ja. Men altså, jeg har opplevd Guds kraft hele veien. Ja. I forskjellige... perioder av livet mitt, men jeg opplever Guds kraft når jeg søger han. Amen. Jeg søger han. Da opplever jeg Guds kraft. Men tror du ikke det det for det? Når jeg sier, se tilbake, så tror jeg det for at Gud sier i samme øyeblikket som du ser deg tilbake, se også fremover, se deg i nåtida, hvordan, hva som skjer rundt deg. Ja. Ikke sant? Ja. Og så sier men vil du ikke, og han spør oss egentlig, vil du ikke oppleve det samme som du en gang opplevde? Ja. Men enda sterkere, kanskje. Enda sterkere, ja. Enda sterkere. Ja, vil du ikke oppleve sterkere. Det på nytt igjen? Enda sterkere. Ja, det er klart. Og da sier jeg til Gud, ja, sier jeg. Jeg snakker med Gud, ja. Jeg vet, det er sant. Jeg våkner om nettene, jeg ligger og snakker med Gud. Jeg våkner og taler i tunger, ligger og taler i tunger i søvnene. Ja, amen. Og kjenner bare det at Gud,
Guds ånd og Guds salvelse ligger så over igjen til tider, kan du si, at alt annet, til og med å lage TV-programmer, det blir så ubetydelig, liksom, i forhold til hvis ikke du har det som Gud har å gi da, så blir alt det andre, det blir liksom fåfengt, det blir luft. Det gjør det. Ikke sant? Det er sant. Og det er klart at har man en gang smakt Gud, og smakt at Gud er god, smakt Guds kraft og Guds herlighet, så vil du ikke ha noe annet. Nei. Du vil ikke ha noe erstatning over noen nødrasjon. Nei, vi vil ikke ha det. Nei. Men så sier jeg til Jarl Gabrielsen, for det står nemlig det, det to av dere blir enige om og ved om. Amen, ja. Så vi trenger ikke flere, Jarl. Nei, det er sant. Enn at du og jeg er enige her og nå. Ja. Vi vil ikke bare ha det gamle, men vi vil ha 10 ganger så sterkt akkurat tilbake. En dobbeldel av det som en gang var. Ja. Og så skal vi ha flyt i det, og så skal vi se at Norge også blir frelst. Ja, men det fungerer på møtene våre. Ja, det gjør det. Det fungerer på mine møter rundt, det fungerer på dine. Ja. Gud er den samme, den hellige ånd er der med sin kraft og vil forvandle mennesker. Ja. Og de opplever noe. Ja. Det er det som er så stort, og du må bare stå igjen der og takke Gud for hva han gjør. Ta gitaren. Bare fortsett, for jeg så stopper. Du greier ikke å stoppe, du vet du. Du får ta gitaren. Ja, men. Ja. Amen. Ikke ja, men. Vi får en sang til, Jarl, der sånn. Halleluja. Jeg håper at du henger med, du som ser på oss. Håper at du kjenner det, at Gud er bare god. Gud vil ha med deg på laget. Og Gud vil ikke at du skal være religiøs og en ikke-dokke, men Gud vil at du skal få lov til å hive deg ut på i strømmen. Og så skal du få kjenne det at det flyter, og at den hellige ånd vil være over og gi ditt liv på en sånn en mektig måte. Altså ikke ta til takke med det nest beste. Ta til takke kun med det beste. Det som har med Guds herlighet og Guds kraft å gjøre, og Guds levende ord. Amen, Jan. Amen. Når mulm og mørke over jorden faller, og alle folkeslag skal engste seg, den dagen er da Jesus buden kaller. Hva enn der skjer, jeg vet han elsker meg. Jeg har en bønn, et rop ifra mitt hjerte. Tilgi meg Gud, og rens meg hvit som sne. Og la din balsam lindre sjelens smerte. Tørk tårer av, la meg ditt åsyn se. Jerusalem, snart skal jeg se din herlighet. For evig mettes av Guds kjærlighet. Der ingen sorg og sykdom skal være. Jeg lengter hjem til mitt Jerusalem. Hva har jeg her som ikke jeg kan miste? Alt her på jord forgår, smuldrer hen. Og alle falske håp om fred vil briste. Kun det består som er i himmelen. Jerusalem, snart skal jeg se din herlighet. For evig mettes av Guds kjærlighet.
der ingen sorg og sykdom mer skal være. Jeg lengter hjem til mitt Jerusalem. Guds ord gjennom sang, gjennom toner, gjennom det vi snakker om. Vi har bare noen få minutter igjen her, men jeg tror det at den tiden vi i nå, Jan, og vi lever i nå, så tror jeg noe som har kommet for meg gang på gang, at Gud krever mer av deg enn han gjør av en ny frelst. Han krever mer av meg enn han gjør av noen som har frelst litt av stund. Liksom. Ja. Og hva er han krever, tror du? Han krever troskap. Innvielse. Ja. Ja. Han krever livet mitt. Amen. Fullt og helt, 100%. Ikke 99%, men fullt og helt. Ja. Noe som har talt til meg, Jan, i de siste årene, og det er det at det er de som kommer bak oss, for det kommer noen bak oss, ja, hele tiden, ja, at de skal ha noen å se på. Ja. De skal ha noen å se på. Ja. Og så skal de si sånn som han Jan vil jeg bli, sånn som han Ronald ønsker jeg å bli. Ja. Og det blir alvorlig for meg. Da kjenner jeg det at det er wow. Ikke sant? Jeg vil ikke bare ta meg sammen og tenke sånn så at jeg skal nok få det til og så gjøre litt grann ting og tang sånn og sånn. Nei, jeg må leve Kristus-livet mitt. Ja. Slik at jeg kan få lov til å si, du hadde enda et skrift, vet du. Det er ikke frelse Apostlenes gjerninger 4. Ja. Det er ikke frelse noen annen. Det er ikke noen annen navn under himmelen. Det er gitt blant mennesker som ikke vi kan bli frelst ved. Det er bare Jesu navnet. Ja, det er det. Det er det. Amen. Amen. Men jeg tenkte på en ting. Du snakker så mye om å se. Ja. Ikke sant? At noen ser på oss. Ja. Og vi skal jo være eksempler. Vi er jo sendebu i Kristi sted. Ja. Ikke sant? Og da kan ikke nytte å stå på torvet, for eksempel. Og så kommer det noen frem og vil til forbønn, kanskje. Og så, ja, men jeg kjenner det. Jeg vet jo hvem du er. Mm. Ja, men du må ikke se på meg, du må se på Jesus. Ja. Det går ikke. Jeg holder ikke det. Nei, se på meg, sa Peter. Ja. Se på meg. Og Gud sa til Jeremias, hva ser du, Jeremias? Flere ganger når du leser Jeremias, så står det flere ganger, hva ser du? Gud spør Jeremia, hva ser du, Jeremia? Hva ser du, Jeremia? Og så har du snakket om det her, sånn. Og så leser jeg her i Apostlenes gjerninger, 14, så sier han, denne mannen hørte Paulus forkynne. Paulus så nøye på ham. Amen. Paulus så nøye på ham. Det kan ikke nytte å stå og knipe igjen øynene. Og nå stenger vi verden ut, og nå stenger vi. Vi er i verden, men ikke av verden. Nei. Derfor så må vi må se. Amen. Vi må se hva Gud vil. Amen. Vi må se. Og hvor finner du det ut? Ja. I FVN? Ja. Nei. Eller i VG? Nei. Her finner du ut hva Gud vil. Amen. Ja. Ja. Amen. Det er det som er sant. Ja, takk og lov. Da kan du ikke gjøre feil heller. Nei, du kan ikke det. Nei. Nei. Så det er klart at det blir sånn, vet du, ikke sant? Som at jeg husker når jeg begynte å reise med evangeliet, så ville jeg ikke ha annonsene mine blant kristne møter eller religiøse møter. Ja. Nei, jeg ville ha dem mellom kino og bingo. Ja. Det ville jeg ha dem, for der kikket de ufrelste. Amen. Og jeg tror vi kanskje kommer i en sånn tid igjen, ja, at vi skal annonsere litt mellom kino og bingo. Ja. Og vi behøver ikke annonsere kraftgjerninger, for kraftgjerningene vil følge med. De annonserer seg selv. For disse tegn skal følge den som tror. Da de hadde bedt, står det. Ja. Skal stede. Skal stede, som de var samlet på. Amen. Det er jo noen sterke ord, ja. Ja, absolutt. Ja. Ja, absolutt. Takk for du kom. Takk for at jeg fikk komme. Veldig hyggelig. Veldig koselig. Ja, amen. Veldig koselig. Gud velsign deg. Ja, like så. Og til deg som har følt med på direkte med Ronald i dag, så har du lyttet og hørt på Jarl Gabrielsen synge og spille og dele Guds ord med oss. Og like så, mitt navn er Ronald, selvfølgelig. Og du er hjertelig velkommen til å følge med og ringe og ta kontakt med oss. Vet du. Ønsker du møte med Jarl og meg og diverse, så gjør det også. For vi ønsker å reise rundt og forkynne evangeliet, be for syke. Og vi tror på Guds herlighet skal være med. Og at du som ser på her i dag skal få lov til å oppleve Jesus på en ny måte. Du som er frelst skal få en ny start i livet ditt. Og du som ikke er frelst, ta imot Jesus. Ja. La han få lov til å bli Herre, Mester og Konge i livet ditt. Takk, så skal du få se at livet får verdi.
Og det blir verdifullt å leve, det blir verdifullt, det blir rik liv, og det blir et fantastisk liv som du kan få tak i sammen med den levende Guds sønn Jesus Kristus. Gud velsigne deg, og Gud være med deg, og Gud skal få lov til å oppleve, du skal få lov til å oppleve Guds herlighet over ditt liv. Amen. Amen. Halleluja.